Her er Kevin, innifrå Valdrøyfjellet, se på dette her. Fantastisk utsikt, det er så nydelig. Ser vi alle øyene, vet du. Men uansett, i dag så skal vi snakke litt om dette med bevissthetsnivå. For det er jo det som jeg er overbevist om, og jeg utfordrer deg nå til å kjøpe den overbevisningen min. Og det er at alle følelser som vi har, all oppførsel som vi har, den er faktisk en positiv intensjon. Det betyr at resultatet kan være negativt, det kan oppfattes som negativt, og til og med overfor oss selv. Vi kan gjøre ting som ikke føles bra. Det er ikke bra for oss, det er ikke bra for de andre heller. Men hvorfor gjør oss det? For at det nettopp er en ung del av oss for lenge siden som har tatt noen viktige avgjørelser, som har bestemt seg, som gjør noen ting for å få dekt noen behov. Så vi er nødt til å kjenne til hva er det behov er det vi har. Hva er våre menneskelige behov? Så derfor skal du forstå at det sinne, for eksempel, sant? Det er et tegn på at du har et behov for å beskytte deg. Så det som er så interessant er at når du forstår at all oppførsel som du gjør, selv om du gjør noe som du absolutt ikke liker. Du kan gjøre ting som å si, oi, jeg ønsker å komme deg nærmere, men du pusher personen ifra deg. Du kan gjøre ting som, åh, jeg ønsker å gå ned i vekt, men du spiser mer. Hvorfor gjør du det? Og grunnen til oss gjør det, det er at oss må forstå de fire nivåene av bevissthet. Det betyr i løpet av livet, så er utfordringen når vi står fast på noen av disse behovene. Og et behov er behovet for å beskytte oss, behovet for å ha kontroll, behovet for å ha det behovet som vårt sterkeste behov akkurat nå vi er på det nivået, så vil oss gjøre det som kreves for å beskytte oss. Men vi ønsker å gå videre til behovet, selvfølgelig, hva er det som skjer hvis du føler virkelig at du er beskyttet? Du er trygg. Hva er ditt neste behov da? Du har et behov for å bli elsket. Du ønsker å bli elsket. Nivå nummer to, du ønsker å bli elsket. Men det er jo også en utfordring hvis du står fast på det behovet. Hvis du står fast på det behovet, så kan det også gi oss store utfordringer. Så vi ønsker å gå videre til neste nivå, som er et ønske om å gi kjærlighet. For tenk deg selv, hvis du føler deg elsket, du føler, wow, du er elsket av dine nærmeste, av universet, av, du føler deg så sterkt elsket. Hva er da det neste som er viktig for deg? Det er rett og slett å gi kjærlighet. For det er det du er. Så vår høgste intensjon faktisk, er faktisk å gi kjærlighet. Så når vi gjør ting, vi har en rar oppførsel, vi gjør ting som vi absolutt ikke forstår hvorfor vi gjør sånn som vi gjør, så er det gjerne en ung del av oss som har et behov for å beskytte oss. Og den har vært veldig viktig på et stadie i livet. Men nå har vi kommet gjerne på et stadie i livet der tiden er inne for å gå videre. Og det er jo det jeg ser at universet pusher oss inn i en vekst. Og alt som ikke vokser, det dør. Og derfor er det ingenting som står stilt i universet. Alt er i bevegelse. Og vi kan ikke stå stilt oss heller, se bare på kroppen vår. Jeg ser jo nå at det endrer seg, det begynner å bli grått skjegg. Jeg kan ikke gjøre noen ting med endringen. Sant? Jeg er jo 47 år, jeg har hatt mange forskjellige kropper allerede. Sant? Jeg er jo knapt halvveis. Så det vil si at livet pusher oss inn i en endring, om oss vil eller ikke. Vi må bare forstå at oss er nødt til å endre vår modell av verden. Hvordan oss ser på livet. For når oss tviholder oss fast i den gamle modellen av verden, det som vi tror er rett for oss, så kan det være smertefullt følelsesmessig for oss. Og så prøver oss i panikk å endre de ytre omgivelsene, men vi klarer ikke å endre de ytre omgivelsene, for vi er nødt til å jobbe med en endring i oss selv. Det er det som er så spesielt med livet. Hvis ikke vi klarer å endre de ytre omgivelsene, så blir vi pushet til å endre oss selv. Så det høyeste nivået selvfølgelig av bevissthet, det er tilgivelse. Men her kommer jo utfordringen. Hvis du bare gir kjærlighet, du tilgir, du gir kjærlighet, så trenger ikke det heller å være bra. Hvorfor ikke? Jo, senest denne uka her så var jeg i kontakt med en som absolutt nå forstår at det forholdet hun er ikke i, det er ikke bra. Hun har vært her i flere år, og hun blir behandlet svært, svært dårlig. Han er direkte stygg med henne.
han sier stygge ting, han gjør stygge ting. Han har til og med et forhold utenfor forholdet som hun ikke synes det greit. Men allikevel, så, som hun sier, ja, men jeg elsker han, jeg har gitt han alt. Og da forteller han om nettopp disse fire bevissthetsnivåene, at du faktisk du trenger å ta kontroll. Du trenger å sette grenser. Du trenger, sant? For at det har seg sånn at hvis du bare gir og gir og tilgir og tilgir, du gir, så trenger du faktisk å gå videre på spiralen. Du trenger å komme over til faktisk å ta kontroll. Og du trenger å ha et ønske om å bli elsket. For det du opplever nå, det er ikke kjærlighet. Du gir, og du til og med du gir, og du tillater å være der, og du blir skadet av det. Det er ikke bra for deg, det er ikke bra for selvfølelsen, så du trenger å gå over på nivået og ta kontroll og ønske å bli elsket. Og med å gjøre det, så vil det si helt andre ting, sant? Enn når vi gjerne gir kjærlighet, og når vi tilgir. Men historien fortsetter. Så, jeg har også vært i kontakt med en som plutselig i løpet av livet opplevde det som vi kaller angst. Hun fikk kraftige angstanfall på jobb. Hun begynte å få dette her når hun kjørte til jobb. Hun begynte å virkelig slite med dette som vi kaller angst. Og det ble så galt at hun ble sykemeldt, kom i kontakt med meg. Jeg hadde en samtale med henne, og det var ingenting som skulle tilsi at hun skulle ha hatt angst, at det var noe som skulle slite med. Men så begynte jeg å snakke om dette med barn, og så sa hun at dette med barn, det er en stor sorg for meg. Jeg ønsker å ha barn, men jeg har ikke barn. Og jeg har hatt kontakt med to tantebarn som er vært som mine. Jeg har tatt det av meg som mine. Jeg har virkelig hatt en enorm sterk connection med dem. Og så spør jeg, hva skjedde liksom? Hvorfor har ikke du den kontakten nå? Nei, for nettopp meg og min søster, vi kom i en krangel. Vi begynte å krangle om økonomi, om arv, og vi mistet kontakten. Og på den måten så mistet jeg kontakten også med tantebarna mine. Og da ga det meg en aha-opplevelse. For til og med angst, det er noe jeg kaller en signalfølelse, det forteller oss noen ting. Så det gir oss et signal om at vi ønsker gjerne å bli elsket. Vi ønsker å ha en følelse av å bli elsket, ok? Så alle disse følelsene er ikke problemet. Problemet er at vi tror at det er problemet. Og derfor kaller jeg det signalfølelse. Så jeg ønsker at du skal kjøpe den overbevisningen min om at alle følelsene våre har en positiv intensjon. Og du skal vite at det er jo følelsene våre som trigger en oppførsel. Så når du prøver å ta oppførselen til ungene, du prøver å ta oppførselen til partneren, så er det ikke det som er problemet. Du ønsker å få tak i følelsen. Sånn som meg, for 25 år siden så var jeg 22 kilo mer enn jeg er i dag. Og det var en følelse av ensomhet som trigget meg til overspising. Jeg satt alene på en hybel, jeg leste, jeg studerte, og jeg følte meg ensom, og jeg overspiste. Det var ensomheten som trigget, følelsen av ensomheten som trigget overspisingen. Men her kommer jo det som er så interessant. Så forteller jeg til henne her, som jeg har på coaching-session 1-1, så sier jeg til henne at du kan velge mellom å ha rett eller å ha kjærlighet. Og det jeg gjorde da, det var å hjelpe henne videre ifra behovet av å ha kontroll. Hun hadde behovet, sant, om å ha kontroll og bli elsket. Så jeg hjelpte henne da til å forstå at du ønsker nettopp å tilgi, og du ønsker å gi kjærlighet for den du er. Så du kan velge mellom å ha rett eller å ha kjærlighet, sier. Men av og til så må vi bare gi blaffen i å ha rett, og velge kjærligheten. Og når hun forstod det at, wow, jeg kan gå inn og tilgi, jeg kan gi kjærlighet for den jeg er, så gjorde hun det. Og tok opp igjen kontakten med søstra, og ringte og sa søstra at du opplevde det sånn, jeg opplevde det sånn, ok, la oss være uenige om å være uenige. Men jeg er glad i deg. Jeg ønsker å ha en connection med deg og med barna dine. Og hun opprettet den kontakten igjen. Hun følte den kjærligheten, og angsten forsvant. Angstanfallene forsvant. Så forstå at det er en årsak bak til og med en oppførsel. Det er en årsak bak rett og slett en følelse. Og når vi forstår det, så har vi kommet så mye lengre til å komme videre i livet.
Så på foredraget hvordan du kan gjøre deg ressurssterk selv i en vanskelig situasjon, så skal jeg snakke mer om de fire nivåene av bevissthet. Hvordan du mer skal klare å forstå dette, hvordan du kan gå videre til neste behov. For du ønsker ikke å stå fast, det er akkurat som et problem. Jeg sier at et problem er et tegn på liv, det er en del av livet. Men du ønsker ikke å ha det samme problemet resten av livet. Bare se på ungene våre, jeg er jo firebarnsfar. Klart de har problem, klart de har utfordringer. De går gjennom forskjellige faser, det er det vi gjør alle sammen. Sant? Nå så driver jo minstejenta mi å lære å skal sette sammen tall som er fra 10 til 20. Hun har ingen anelse hva er 17, sant? Forståelsen av å lære 17. Det er jo et problem, det er en utfordring. Men du ser at du ønsker ikke å stå fast på samme nivå. Jeg ønsker ikke om 5 år at hun ikke skal forstå hva tallet 17 er. Da forstår hun at det er en utfordring. Og det samme er det med livet våre. Vi ønsker ikke å ha de samme problemene, sant? Gjennom hele livet. Og det er det som er utvikling, det er det som er vekst. Og det er da du lever sterkt. Så med det ønsker jeg en strålende dag, lev sterkt, og aldri, aldri gi opp.